opp og ført til Hammerfest, og den byen har blitt rik på gassen. Norge nå sender direkte fra Melkøya-terminalen. Vi er direkte inne fra Melkøya utenfor Hammerfest i Finnmark. Bak meg så ser dere da mottaksterminalen for gassen fra Snøhvit-feltet, noe som gir kommunen enorme inntekter og ikke minst mange, mange arbeidsplasser. Men hva skjer den dagen gassen er tømt? Velkommen til Norge nå. Hammerfest har vært gjennom mange oppturer og nedturer gjennom historien. Nå går kommuneøkonomien så det suser, takket være gassen. Men aller først skal vi bli bedre kjent med Melkøya. Ragnhild, de rørene som vi ser her, hva er det? Kan du fortelle meg det? Ja, det største, borteste røret der, det er der gassen fra Snøhvit-feltet kommer inn til Melkøya. Det som foregår her er at gassen kommer inn til Melkøya og blir ført ut på tuppen her av øya som vi nå står. Det er til det som vi kaller for en væskefanger eller en sluggcatcher. Og det som skjer i den væskefangeren er at vi får separert alle de forskjellige fasene som er i gassledningen. Og så går den videre ut i anlegget. Hvor kommer den da? Da kommer den hit til hovedprosessområdet og inn i det vi kaller for kjøleskapet, eller hjertet av prosessen, der selve nedkjølingen foregår. Så da kjøler vi gassen fra å være i gassform til å overføre den til flytende væskeform. For det vi produserer her er jo liquefied natural gas, flytende naturgass. Nå har vi jo vært og sett på det store kjøleskapet der selve nedkjølingen foregår. Det som skjer videre da med gassen er at den lagres midlertidig på de store tankene som vi ser bak her. Og så hver femte dag så kommer det de her svære båtene på 300 meter lang og laster LNG. Og da er det rett over hodet på oss her at den gassen da føres fra lagertank og ut på båtene. Og da fester vi de her lastearmene som vi ser her borte på båtene, og laste LNG fra lagertank og inn på båten. Her styrer vi alt det som foregår, både i anlegget her på Melkøya, og også ute på feltet. Alt det som gjøres på brønnene, det styrer han Vegard, kollegaen min, her fra det panelet her. Så det her kaller vi for kontrollrommet, eller hjernen da, av Melkøya. Da har vi sett Melkøya-anlegget her i Hammerfest, og vi takker Ragnhild for en kjempefin rundtur her i dag. Det var veldig hyggelig å ha dere her. Andrea Sandvik, velkommen til Norge nå. Du er sjef for Melkøya, Equinor. Hvor mye tas opp, altså mye gass tas opp av havet hver time? Du, hver time så pumper vi opp, eller tar vi opp 554 tonn med gass. Såpass. Det er enorme energimengder. Ja. Vi prosesserer det her sånn som Ragnhild viste, og så tar vi det om på skip. Og det skipet har vi hver femte dag. Ja. Og et sånt skip, det er den energien en by på 60 000 innbyggere trenger et helt år. Et helt år? Ja, og det sender vi ut hver femte dag. Ja. Hvor mange land i Europa for eksempel forsyner dere med gass? Har du noen eksempler på land? Ja, det er mange land. Ja. Det kan typisk ville være Spania, Portugal, Frankrike, ja, Polen, ja, og så videre. Det er mange land, ja, også andre steder i verden. Så når jeg fyrer opp da komfyren i Spania, så kanskje jeg bruker gass herfra? Ja, nettopp. Ja. Det er interessant hvordan på en måte, ja, ting overføres nå i verden, at verden blir mindre. Men hvor mange jobber her ved anlegget? Altså, totalt på anlegget så er vi ca. 500 stykker. 500? Så det er et stort anlegg. Altså, og hvordan jobber man? Altså, er det sånn hele døgnet, 24 timer? Ja, dette er jo stor butikk. Ja. Og det krever døgnbemanning, og det går døgnet rundt hele tiden. Mm. Hvor mange skift snakker vi om? Ja, her er det faktisk seks skift, seks skift for å få dette til å gå sammen. Ja. Mm. Og folk, ja, de som jobber her, er de fra hele verden, eller er det bare nordmenn? Ja, det er litt både og. Vi har på bygget nå i dag, så har vi 6-7 nasjonaliteter. Ja. Men de fleste er jo lokale, hvilket er viktig for oss. I og med at det er en kompetansebedrift, det er en veldig komplisert sak å holde i drift. Og
Så mesteparten er lokalt, men også internasjonalt. Mm. Snøhvit blir jo beskrevet som et sånt gasseventyr her oppe i Hammerfest. Men det er jo ikke alle som er like begeistret for dette prosjektet. Hva gjør dere for å redusere klimagassutslippene? Ja, vi gjør mye selvfølgelig. Denne industrien er en del av problemet, også en del av løsningen. Mm. Men her er vi litt spesielle. Vi tar ut CO2 av brønnstrømmen som kommer fra havet. Og vi reinjiserer den ute i feltet, 14 mil ut. Og vi injiserer omtrent nesten 800 000 tonn i året. Ja. Hva betyr injisere? Det er ikke så grad å si at vi vet hva det er. Vi sender tilbake ned i en egen brønn, aha, og får permanent lagring ut i et reservoir, bare for CO2. Så det er mulig faktisk? Ja, det er mulig. Lagre CO2? Ja, absolutt. I hvilken form? Det blir veldig teknisk. Ja, men det komprimeres og gjøres flytende, og så pumpes det ut igjen. Akkurat, det pumpes ut igjen. Ja. Ja. Men er dette noe dere jobber kontinuerlig med? Altså den bevisstheten rundt å være mer miljøvennlig? Ja, altså alle på bedriften her har lyst til å bidra til å bevare og forbedre miljøet. Så det er en enorm innsats her for å få dette anlegget til å være mest mulig energieffektivt. Andreas, vi skal snakke sammen litt senere i sendingen. Nå skal vi møte en mann som faktisk har vært med på mange av oppturene og nedturene her i Hammerfest. Velkommen til Hammerfest by, en moderne, flott by i Finnmark. Norges fineste by, etter min mening. Hammerfest er jo kjent for nessekonga. I førertiden så kom jo alle til Hammerfest som skulle handle og alt mulig. Vi hadde på morhandel, det var damer som var fine fruer som for til Frankrike, Paris for å handle seg flotte klær som vi andre ikke hadde råd til da. Og det var jo en veldig spesiell Hammerfest. Det var en rik by. Vi hadde jo to bybrander her. 1870. Hele sentrum brent ned. Ja, her er kapellet i dag i Hammerfest. Det er det eneste bygget som stod igjen etter tyskernes herjinger i Hammerfest. Og hele byen var brent ned, men kun det her stod igjen. Ja, her er det som er populært kalt skytterhuset. Etter krigen så ble det hybelhus for findusarbeidere. Og det var nesten bare finske jenter som kom hit og jobbet for å tjene seg penger. Og det var jo et eldorado for ungdommen, guttene i Hammerfest. De var helt vild. Ja, her ser vi fiskebedriften i forskjell ved Hammerfest. Den eneste etter Røkke sine bravader. Da han kjøpte opp gamle Findus med 1100 ansatte og skulle bygge ny fabrikk. Og den varte jo selvfølgelig ikke lenger før han tok alt med seg og dro. Alle kvotene og alt. Og her er det vi sitter igjen med. 20-30 arbeidsplasser, dessverre. Findus var jo her med 1100-1200 ansatte. Og det var jo en svær, svær bedrift i firmasammenhengen og i Hammerfest. Men i dag har vi kulturhus her, vi har hotell her og leiligheter. Og det er fantastisk å gå her på kveldstid og på dagtid og se hvor fint vi har fått det langs stranda borti denne her. Melkøya som vi ser her ute som virkelig har gjort susen i Hammerfest, det er jo ikke tvil om at det er den som har gjort at vi er blitt en toppmoderne by. Og det viser seg det at folket kommer tilbake og bygger, og vi er alt nytt og moderne i Hammerfest. Det er nesten ikke noe gammelt igjen, og det merkes godt. Og vi håper det også fortsetter i fremtiden. Da har vi fått inn ordføreren i Hammerfest, Alf Jakobsen. Velkommen til Norge nå. Takk skal du ha. Jeg tenker på, hvor mye har kommunen tjent på gassproduksjon? Det har jo tjent, han bruker å si 200 millioner i år. Jeg bruker å si 193, så vi har jo så noe midt imellom, altså? Noe midt imellom. Ja. Ja, men det er jo ganske mye penger. Det er veldig mye penger, og når vi vet at vi sto i Robek under statens administrasjon, og vi dro til fylkesmannen og sa at vi må la oss låne penger. Og det er egentlig Snøhvit som har gjort at vi har kunnet ruste opp byen. Vi var en veldig nedslitt by etter at fiskeindustrien gikk i adunnes. Ja. Og da snakker vi om tidlig 2000-tall. Ja da, da snakker vi om 90-tall. Mange hadde flyttet og så videre. Ja. Ja. Men hva bruker dere pengene på konkret? Nei, vi har brukt pengene på å ruste opp innsatsstrukturen i Hammerfest. Vi har brukt det på skoler, på barnehager, vi har brukt det på veier, vi har brukt det på kulturhus, og vi har brukt det på å ruste opp sentrum og bygge barnehager. Eksempelvis så har vi ca. 70-100 barnehageplasser. Hvert eneste kan ta opp unger hele året. Det tror jeg er bra. Vi får en yngre befolkning. Ja. Er sånn Hammerfest på en måte et prakteksempel på en sånn enorm forvandling som har skjedd i en kommune? Ja, det er klart det har skjedd store forandringer på veldig kort tid, så i forhold til at du ikke kunne se forskjell på fortau og gate, så har vi nå takket være dem fått rustet opp byen til noe som
fantastisk for fremtiden. Ja. Andreas, Equinor, dere har jo en strategi, forstår jeg, at de som da jobber her på Melkeøya, også skal bo også i Hammerfest, eller området Hammerfest. Hvorfor det? Du, for oss er det viktig at vi har tilknytning til stedet. Mm. Og klart, på et sånt sted som det her, så må vi ha høykompetente folk. Vi trenger folk som forstår anlegget og kan drifte det skikkelig. Og det dreier seg ikke bare om ingeniører, som selvfølgelig er viktig, men det er også operatører og andre som kan operere anlegget. Ja. Men hvordan har dere gått frem? Nei, i starten så var jo det mye folk som ble flyttet inn for å hjelpe til å få dette i gang. Men så har man jevnt og trutt klart å få folk både hjem igjen og tilflyttende for å jobbe her. Ja. Det er jo en gullgruve av et anlegg sånn teknologisk sett for ingeniører. I tillegg så er vi veldig aktive på å få inn lærlinger. Vi har 34 lærlinger konstant på anlegget som vi trener for å bruke videre. Så vi, for oss er dette viktig. Ja. Og innbyggertallet har jo økt med 1500 personer på veldig få år, har jeg skjønt. Og veldig mange i aldersgruppa 20-40 år. Ja. Så det er en ung altså, del av befolkningen som bor her nå. Ja. Ja. Og ikke minst kulturlivet har jo fått mange millioner til å ruste opp hele fasaden. Og, ja. Nå skal vi over til Arktis Kultursenter, hvor du befinner deg, Alf Martin, stemmer ikke det? Ja, her på Arktisk Kultursenter så driver de på med blant annet dans. De er veldig glad i å danse her i Hammerfest, og vi har nå invitert oss selv inn på en liten øving til dansegruppa her. Amanda, kan du ta deg litt tid til å fortelle oss, hva er det dere holder på med nå? Nei, det her er... Man hadde timer hvor de har lært å lage sine egne koreografier, så det er de øver på nå. Og det her, det skal bli en forestilling som dere skal vise for andre, eller? Det her har vi visst. Så de holder på med det her hos meg, og så holder de på med juleforestilling hos en annen der. Vi må jo høre med dem om de syns det her er artig å holde på med. Så vi går og ser om Victoria har tid til å prate litt med oss. Snikker vi oss imellom her. Hei, Victoria! Hei! Hvordan er det å øve på dans i sånne flotte lokaler som det her? Det er jo mye bedre å kunne øve her med ordentlig dansematte enn det for eksempel er hvis du ikke hadde hatt et ordentlig studio. Da får du jo gjort mye mer. Er det viktig for deg at dere har et sånt hus som dere her å møtes i, for at du skal holde på med dans? Ja, jeg tenker at om vi ikke hadde hatt det her, så hadde ikke jeg kunne trent like mye, kunne ikke blitt bedre og hadde ikke hatt noe sted å øve. Men du og gjengen din, nå er dere jo inne, men jeg har hørt at dere liker også å være ute og danse. Hvorfor det? Nei... Det er jo kanskje noe gøy å være ute og få frisk luft. Ja. Men det er jo mørkt og svart ute. Hvordan blir det da? Nei, det er jo lys. Det er jo gatelys og lys ute også, men ja. Du kan få gå tilbake til øvinga i lag med de andre her. Litt senere så skal vi se hvordan det er når Victoria og Amanda og resten av truppen skal ut og danse, for da skal vi følge dem her på utsida av Arktisk Kultursenter, og så skal de danse litt for oss, og så skal vi se på de her fine promenadene og det her fine bygget som Hammerfest kommune har kjøpt eller bygd for sine innbyggere her. Lotte og Emma, velkommen til Norge nå. Kjenner dere noen av de jentene som danset eller på kultursenteret? Danseinstruktøren er faktisk tremenningen. Det er tremenningen min, ja. Det er en liten verden. Ja, du danser ikke? Nei, det svarer jeg. Du holder her på Melkeøya. Dere er prosessoperatører. Ja. Og dere har jobbet der i ett år, i hvert fall. Ja, jeg har jobbet her i ett år. Tiden før det brukte jeg som lærling her. Ja. Så jeg har vært her nå i totalt tre år. Tre år, ja. Hvor lenge har du vært her? Jeg har vært her i ett år, og så har jeg hatt læretiden min ned på Mongstad. Ja. Så jeg jobbet i Equinor før jeg også. Og dere trives? Veldig godt. Trives veldig godt. Men la oss si, dere ikke hadde jobb her, eller de ikke trivdes her. Hadde dere flyttet til en annen by, eller la oss si Harstad, eller Alta, eller Tromsø, eller Oslo? Det er jo mulig, i og med at man ikke har så mange plasser hvor man kan jobbe som prosessoperatør akkurat her oppe i Finnmark, så hadde det jo vært en mulighet å kunne reise, sånn som Lotte var nede på Mongstad og tok lærlingtiden sin. Kanskje man hadde risikert å bli der. Ja. Men, ja, jeg tror ikke jeg hadde valgt samme yrke hvis ikke vi hadde hatt muligheten vi har her med Hammerfest LNG. Ja. Vi hadde jo ikke hatt en linje heller hvis
kemi- og prosesslinja hvis ikke vi hadde hatt Melkøya. Ja, for det dere har studert, ja. Kemi og prosess. Ja. Ja, det var ikke mitt, det var ikke det beste jeg syns da jeg gikk på skole. Men du, jeg lurer på en ting. La oss si at, at det ikke, altså, dette går bra. Dere liksom skal fortsette å jobbe her. Blir dere her sånn for bestandig, eller? Ja. Nu har vi jo begge to kjøpt hus her. Så. Ja, kjøpt hus allerede. Ja. Og dere er 23 og... 23 og 21. 23 og 21 år, ja. Det er tidlig. Ja. Ja. Det er, jeg tror sånn som mange andre steder i landet, så kjøper man mye senere. Så dere har veldig mye på stell. Ja, ja. Man kan vel si det sånn. Ja. Hva er en prosessoperatur? Det er vi som styrer den daglige driften av anlegget. Ja. Det som han, Andreas sa tidligere, det er jo at vi må jo styre her 24-7. Og da har vi jo alle vedlikeholdet, og vi går rundt og ser at pumpen går som de skal, og rett og slett ser at anlegget går sånn som vi vil da. Følger med på trykk og temperaturer. Og så dere har en ganske ansvarsfull jobb? Ja, absolutt. Det er mye å sette seg inn i, og mye å lære. Ja. Ja. Dere har jobbet i dag? Ja. Ja. Dere hadde tidligere skift. Ja. Ja, det er bra. Vi har jo også fulgt dere på jobb i en liten reportasje. Skal vi ta en liten tur? Ja, det kan vi gjøre. Ja, vi gjør det. Det som er en av de daglige arbeidsoppgavene våre, det er å gå en pumperunde. Så det vi gjør da, det egentlig å egentlig kjenne etter vibrasjoner, varme, bruke nesa til å lukte, etter, ja, for å se om noe er undervarm. Ja, man skal jo det. Ja, hvis du hører. Ja. Bruker bare å høre hvis det er... På den bygningen som dere ser som er høyest her til venstre, så er det vi kaller for reservehjertet i prosessen. Det er der vi kjøler ned naturgassen vår, sånn at vi får den flytende før vi transporterer den videre med skip. Reidar Johansen, du er kommunestyrerepresentant for SV her i Hammerfest. Velkommen til Norge nå. Du har ikke, altså da dette hele på en måte gassprosjektet, gasseventyret startet, så var ikke du så veldig begeistret for det. Hva tenker du i dag om hele anlegget og ikke minst om fremtiden? SV standpunkt til gass og snehvit, det er historie. Mm. Vår holdning var det den var. For Hammerfest så er det jo utvilsomt at en investering på 70 milliarder, en årsomsetning mellom 14 og 15 milliarder på dette anlegget, må jo gi positive effekter. Mm. Det vil enhver se, og det setter vi stor pris på. Pengene kommer godt med. Så, hva tenker du om anlegget? Hva tenker du om fremtiden? Jeg tenker at anlegget vil ha sin plass i Hammerfest i mange år. Det som bekymrer meg akkurat nå, det er jo det som faktisk skjer i vår verden med det grønne skiftet. Akkurat nå så startet det et stort toppmøte i Polen, i Katowice. Mm. FNs generalsekretær sier klart ifra at verden er på vei mot en katastrofe. Og for Hammerfest, som er blitt en petroleumsby, vi må være forberedt på det grønne skiftet. Mm. Er dere forberedt, Alf Jakobsen? Du er jo ordfører her i byen. Ja, etter min mening så er vi det, og jeg mener bestemt at det å bruke gassen er faktisk en godt stykke på vei mot det grønne skiftet, i stedet for å bruke brunkoll og etter hvert også fase, så vil det jo holde det fast ut. Jo, rett og slett fordi at det er et miljøvennlig produkt i forhold til mye av det andre som brukes med koll og, holdt på å si, svineri. Ja. Og så har vi jo ressurser til 2050. Ja. Sånn at, og så gjør vi det i et kaldt område. Men er dere ikke alt for avhengige av denne gassen? Når du tenker at ja, vi er jo på en måte, vi har jo gassen helt i 2050. Jo, vi er akkurat nå så er vi veldig avhengige av det, men det utvikler også andre næringer. Så vi prøver nå å satse både på turisme og har også oppdrett og en fiskeindustri som begynner å ta seg opp. Så vi ser på mange områder. Vi har en bredd i det. Det er jo en utfordring til selskapet som har fått den muligheten til å drive her, nemlig i hovedsak Statoil eller Equinor som det har pyntet seg med. Når vi kommer inn i bygget her, så møter vi jo litt av reklamen som Equinor driver med.
elektrifisering på mange ulike felt, og det flott, det skal de ha ros for. Og min oppfordring til selskapet som har fått denne posisjonen, denne positive posisjonen i byen, det jo at man bruker den teknologien og den viten til å etablere og videreutvikle det grønne skiftet nettopp her. Det vil ha vært en belønning til regionen, til kommunen, for å skape nye arbeidsplasser. Og det synes jeg mye viktigere egentlig å vite, enn å vite at i 2050 så skal det altså være slutt på å kjøpe gass i EU. En kort replikk til slutt, Alf. Ja, nei, jeg mener at vi både skal utvikle det ene og det andre. Nå er det havvind som etter min mening kommer til å være det store i tida fremover. Så gradvis så går vi over til mer miljøvennlig. Vi ser jo at det er menneskeskapt klimaendring, og det må vi gjøre noe med. Ja. Siste ord er vel ikke sagt om denne saken. Nå er det jo slik at det er veldig synlig å se i Hammerfest at kommunen har millioninntekter, og ikke minst det flotte havneområdet i Hammerfest er jo en, ja, det er en fryd for øyet å se. Og der er du, Alf Martin. Hva skjer nede hos deg akkurat nå? Akkurat nå så vi nede på det som kalles for havnepromenaden her i Hammerfest, og det var i gamle dager en litt sånn sliten industritomt, men så har de gjort noen kjempefine grep. Plansjef i Hammerfest kommune, Øyvind Sundqvist, det her det så ikke ut for noen år siden, for å si det ordentlig. Nei, det gjorde ikke det. Det var jo en arbeidsplass for 1500 mennesker da, som... Pluss at det var inngjert, altså hele området var inngjert, så byens befolkning kunne ikke bruke dette området her. Og det gjorde også at man endte opp i en situasjon der byen hadde ryggen mot havet. Man hadde ingen fasade mot havet. Og det har vi endret nå. Nå er det liksom, nå har vi åpnet opp mot havet igjen. Dere fikk bygd et svært kultursenter her. Hvor mye penger måtte du... og dine ut med for å få på plass det her. Kan du si det, eller? Jeg vet ikke om jeg tør å gå inn på akkurat de økonomiske aspektene i det der. Men det var svei verdt, det svei ikke. Det var verdt hver krona, ja, det er alt jeg kan si. Ja. Du, i tillegg til bygget her, så ser vi at det er viktig for dere med lyssetting nå i mørketiden. Dere gjør noe for å få det til å liksom fremstå som et sånt her blå sukkertøy som man bare får løst på. Ja, vi har jobbet en del med lys i byen og har en lysplan. Tanken der var at mørketida, den får vi ikke gjort noe med, men kanskje vi kan bruke den til noe positivt. Kanskje vi kan, med å bruke lys, kan lage noe som markerer byen og som binder byen sammen og som øker bolyst. Det er jo bolyst vi først og fremst ønsker å få til her. Lykke til videre med det, Øyvind. Vi skal se noen som trives godt i denne byen, og som vi har vært inne på tidligere, som driver og danser og styrer her oppe i etasjene. Akkurat nå så har vi fått dem med oss ut. For jeg synes at det er litt glatt, så vi må passe oss litt i gang det. Ja, Amanda, hvordan går det med truppen din her nede? Det er ikke kaldt eller noe? Nei, de har kledd på seg ullklær under danseklærne, så det går helt fint. De er kjempeflinke. Det her ser jo ut som et sånt der romersk teater med amfi der, og her kan man stå i lys. Og er det meningen av det? Ja, jeg synes det er veldig artig. Det er veldig spennende at man kan bruke det på forskjellige måter, med å trekke inn lys og slå av lys og lys fra fasaden. Ja. Men dere bruker det her til dans. Er det andre ting man kan bruke der? Det kalles egentlig fryser. Kan du forklare hvorfor i all verden er det navnet satt på det her området? Det vet jeg ikke, men jeg kan tenke meg at det er fordi at det er litt kaldt. Det er kaldt her om vinteren, ja. Er det andre ting dere kan bruke det til? Ja, altså det kan brukes til alt mulig. Alt konsertlokale og sommeren. Ja, det er utebruk. Er dere fornøyd med at kommunen bruker så mange penger på dere unge og på kulturen deres? Jeg er strålende fornøyd med det, ja. Absolutt. Dere skal få lov å danse litt for oss her, så med det så skal vi tilbake hit litt senere i sendingen. Tusen takk skal du ha, Alf Eirald. Andreas Sandvik, du er tilbake. Jeg tenker på, nå har jo tallet 2050 blitt nevnt flere ganger, at vi har gass frem til 2050. Mm. Det kan du bekrefte. Ja, ja. Sånn som det er nå, så kan jeg det. Ja. Absolutt. Ja. Dere vet så mye. Såpass lang tid frem i tid. Ja, vi vet det. Fordi dette feltet er veldig stort, og det er veldig mange muligheter. Mm. Så kan jeg jo si som tilsvar til det Reidar Johansen tok opp også, rundt elektrifisering, for det er en viktig aktivitet for oss, og vi ser faktisk på muligheten for å elektrifisere anlegget. Ja.
Men det krever visse tiltak, blant annet på kraftnettet her oppe, som må bygges ut ytterligere, men det noe vi kikker på. Ja, dere kikker, men det et omfattende prosjekt. Ja, det et stort prosjekt. Ja. Ja. Jeg regner også med at dere titter på andre ting også, for eksempel leter etter andre gassfelt. Ja, altså for Barentshavet generelt, så blir det jo mer og mer interessant å leite etter gass. Og det klart at... Men har dere funnet nye gassanlegg? Nei, ikke enda. Du vil avsløre? Men, nei, det vi kjenner til da, og har i vår portefølje her for anlegget vårt, det jo rundt Snøhvit. Men det klart, det finns andre funn i nærheten, både av, i forbindelse med Goliath-prosjektet og andre prosjekter oppe her da. Men hittil ikke veldig store funn, men de kan bli bra i sum til hvert. Alf Jakobsen, har kommunen en slags strategi for fremtiden? Altså, ja, la oss si at det er 2050, så er gassen tømt, og vi finner ingen flere gassanlegg. Hva gjør dere da? Ja, vi har gjort det sånn at vi har ikke glemt annen virksomhet, ikke minst fiskeri er en fornybar ressurs. Vi har oppdrett, vi har turisme, vi har mange ting og andre ben å stå på, så selv om vi nå har gassen, så vet vi at vi må også utvikle de andre næringene og på en måte ha dem intakt. Men det gir det like store inntekter som gassen? Nei, mest sannsynlig så gjør det ikke det, men Nei. Vi skal overleve på det også. Det ikke så lett å kanskje redusere på en måte livsstandarden, men dere har jo, altså Hammerfest har jo virkelig gått opp og ned, så det jo kanskje noe dere... Vi har vært vant med veldig dårlige tider, og vi har vært vant med gode tider, sånn at det har... svingt etter både ressurser og grunnlag, og det er jo havet som har gitt oss de mulighetene, enten det har vært fisk eller det har vært petroleum. Så du er optimist på vegne av kommunen? Jeg er optimist. Det her skal vi få til videre, og nå har vi fått rustet opp byen og samfunnet og kommunen vesentlig, og dermed så er vi optimister for fremtiden også her. Ja, helt kort til slutt, skal det bygges noe nytt nå i nærmeste fremtid? Ja, det vi nå har tanker om, det nye industriområder på en annen del av Polarbase og Leirvika-området. Og så skal vi utvide havneområdet i sentrum. Mm. Og vi har mange planer. Dere har mange planer. Men vi må ta litt i gangen. Ja, for dere... Nå driver vi å sette av noen penger til hvis det renta stiger. Hvis renta stiger, ikke sant? Så det jo lurt å passe på. For dere har jo lånt masse penger, har jeg forstått. Jo, vi ligger nesten på topp. Jeg skal ikke si verdensbasis, men i Norge. I Norge, ja. Jeg håper ikke på verdensbasis. Vi betjener det. Dere betjener det. Ja, så bra. Du, tusen takk skal dere ha for at dere vil være med i Norge nå. Og lykke til videre. Du, i morgen så reiser vi til Havøysund i Finnmark. Da skal det handle om disse menneskene som har en sånn enorm pågangsmot til å starte opp nye arbeidsplasser. Vi kan friste med molte og turisme og fisk på gjensyn. Ha det bra.